Hallo, ja. Hei Eivind, dette Mikkel Thommessen fra Seilmagasinet. Jeg vil gjerne ha en prat med deg, for du har jo nu i siste uke så ble det siste rankingen for startklassen sendt ut, og du og din makker Joshua Rifkin er nå da ranket som nummer 1. Og det jo etter min vurdering utrolig sterkt. Startklassen har jo vært regnet for å være den gjeveste av alle kjølbåtklasser på banen, og man snakker om det å vinne VM i Star, det betyr mer enn å vinne olympisk gull. Og du har jo både en titel og en annen plass i Starbåt. Hvordan har du fått til det? Du har ikke trent så forferdelig mye de siste årene, har du det? Jeg har jo fått seilt litt da. Jeg holder jo ting vel like, men det jo mange år med trening opp igjennom som gjør at det mulig å være på dette nivået fortsatt. For du på et ganske høyt nivå selvfølgelig. Du hadde en god plassering nå i Bacardi Cup, og også en veldig god plassering i Star Sailors League som var før jul på Bahamas. Ja, det går bra, så vi håper å holde nivået oppe og slik at vi kan fortsette å toppe rankingen. Det blir jo vanskeligere og vanskeligere det nå, fremover. Men, men du skal fortsette i Star Sailors League og være med rundt omkring i verden på det? Ja, vi satser på å være med på flere av de store regattaene i hvert fall, så... Mm. Men for 25 år siden så var du ranket som en eller to i laser, og du og Per Moberg var liksom de store stjernene i laserklassen. Det ble Moberg som ble tatt ut i OL, hvor han fikk bronze etter kanskje de to mest dominerende jollesfeilerne i moderne tid. Og Robert Scheidt er jo fremdeles aktiv og seiler jo i Star. Og dere slår hverandre nok så jevnlig. Ja, det gøy å fortsatt konkurrere mot Robert og flere av de andre som var med på 90-tallet der. Diego Negri henger jo med fortsatt, var jo med på den gjengen som sverte laser og da også. Så Hamish Pepper er med, og det flere som med ennå, og det gøy å... Men til og med gamle gode seilere som Åge Diaz og Paul Kajar, ja. De er fremdeles aktive og gjør det veldig bra i klassen. Så det er jo mange som med, og det inviteres jo stadig nye seilere, jolleseilere, til å komme og prøve seg i denne finalen i Star-riga, som kanskje en av de morsomste kjølbåtsregattene, som veldig vel publisert med filming fra båt og droner og veldig gode kommentarer. Det er vel ingen regatta som bedre dokumentert enn Starbåtregattene. Nei, det absolutt veldig bra dekning. De gjør jo en kjempeinnsats i Star Sailors League for å promotere sporten. Starklassen først og fremst nå, men også de andre klassene fremover. Da. Ja, fortell litt om de andre klassene, for jeg snakker om Nations Cup, hvor det man skal involvere en annen klasse. Ja, først og fremst så de ønsker å involvere alle klassene, så Star Sailors League har som mål å inkludere alle klasser på en ranking, så den rankingen som da vi topper nå, den inkluderer allerede finjolleklassen. Og alle de andre OL-klassene kommer til å følge i løpet av året. Etter hvert så vil alle andre klasser som godkjent av World Sailing blir inkludert, og alt mulig annet rart. Jeg tror de har en mål om å inkludere absolutt alle klassene. Det 8300 forskjellige båtklasser eller noe sånt. Så det jo en kjempejobb å vedlikeholde, men de har jobbet iherdig med et rankingsystem som skal på en måte tilgodese gode resultater og vurdere nivået i de forskjellige klassene opp mot hverandre, sånn at du får en rankingliste hvor absolutt alle seilere er ranket på samme liste. Det høres jo nesten utrolig ut, og at det går an jo også et spørsmål, hvordan man skal vekte de forskjellige prestasjonene mot hverandre. En ting at man inviterer laser og finholdsseiler til å seile Star i finalen i Miami, eller i Bahamas, men å skulle vektlegge laser og finhold alt for seg og ta det inn i den rankingen, det,
høres ut som en gigantisk oppgave, men, men det har vel noe som litt mer jordnært, og det vel snakk om å inkludere RC44 også I denne ligaen som dere har. Ja, det jo bare plattformen som det skal brukes å seile med, men dette Star Sailors League Gold Cup, som det nå heter, skal basere seg på denne rankingen, og, og rankingen gir da grunnlaget for, for de som skal være med. Star Sailors League vil invitere da noen seilere til å være kapteiner for de respektive landene, hvor jeg skal være kaptein for Norge. Og så det denne rankingen som danner grunnlaget for halve laget ombord I båten. Så fem seilere skal komme fra rankingen, pluss at kapteinen skal kunne velge fire seilere. Men man har jo sett at seilere kommer fra Finnhold og Laser over I Star og gjør det veldig godt. Hva skyldes det, tror du? Det et høyt nivå på både Finnhold og, og Laser internasjonalt. Det jo veldig, veldig gode seilere I de klassene som forstår kanskje taktikken ganske greit, ettersom båtene har en relativt lik fart. Med en gang du begynner å seile brett 49er, så blir taktikken litt annerledes. Så man må liksom vende seg litt mer til den type seiling. Men vi har også sett at seilere fra Nakra-klassen har gjort det bra, som har vært med. Og så man tror at det mulig for alle å gjøre det bra I Star hvis man har et godt mannskap og har gjort litt trening på forhånd. Så det en relativt enkel båt å seile, men det vanskelig å gjøre det bra selvfølgelig med såpass god konkurranse. Ja, det må være veldig vanskelig, men derfor jo din resultat jo det som imponerende. Så de siste fire store regattene så har det jo vært topp 3-4-5 I alle sammen. Og det selvfølgelig grunnlaget for den gode rankingen som du har fått. Men det skal finansieres, alt dette med tracking og med filming fra droner og kommentarer og alt det skal jo finansieres. Og der skjønner jeg at det en person som synes dette veldig moro og som bruker mye penger på det. Man får vel ikke så mye igjen for det for forretningen sin? Ja, det får jo være opp til han å svare på hva han får igjen for det. Men det riktig at Michel Niklas, som har startet Star Sailors League, har stått for mest av finansieringen. Men på sikt så tror jeg han ser at det kan være muligheter for å få finansiert det gjennom sponsorer også. Så det handler bare om å få nok publisitet rundt det på sikt. Og det ser jo ut til at det kan være mulig å få til. Han ønsker å bygge det som en tredje store tingen i seilsport, hvor man har Amerikas Cup og Volvo Ocean Race og OL. Og OL på en måte skal kombinere ut til Star Sailors League som et sånn, eller Gold Cup regattaen som skal kåre da verdens beste seilnasjon for innsjår egentlig. Men det realistisk at Norge kan stille et bra lag I det? Jeg tror absolutt at Norge kan stille et bra lag. Vi har veldig mange gode seilere som vil komme opp på denne rankingen. Det jo alle de fra landslaget selvfølgelig vil være aktuelle. I tillegg så har vi mange gode som kommer bakfra I de forskjellige klassene. 29er og Laser Radial og Nakra har vi jo bra folk I, så det finnes masse bra seilere, og vi skal nok kunne klare å slå bra fra oss, men det kreves at man trener litt og får det til å stemme. Da. Men du må forklare meg litt. Altså, du laver en ranking som basert på en litt skjønnsmessig vurdering av prestasjoner I mange klasser, og så det, ja, det ikke skjønnsmessig. Dette her helt regelbasert. Ja. Det helt veldig klare regler på hvordan de forskjellige regattene og de forskjellige klassene skal rankes opp mot hverandre. Så
Men det mulig å gjøre det? Uten det så det helt umulig. Skjønnsmessige vurderinger vil bli helt tøysende. Men det mulig å vurdere klasser opp mot hverandre? Systemet definert allerede, men det baserer seg på de samme reglene som har vært brukt flere ganger tidligere. Ved at man vurderer hvor mange som med i klassen, hvilken nivå klassen på. En OL-klasse, uansett om det en OL-klasse, hvilken OL-klasse det så det samme nivå. Og så har man en vurdering av hvor mange av de topp 20 i klassen som med, for eksempel. Det tall som allerede foreligger. Så det mye lettere å gjøre disse tingene nå, og hele rankingssystemet definert opp allerede. Det bare snakk om å punche resultater, egentlig, så spyttes rankinglisten ut automatisk. Men skal da finalene seiles i Star? Nei, finalene skal seiles i denne RC44, eller SSL47 som de kaller det, som en ombygd RC44. Så de båtene skal kjøpes inn da, og brukes i denne serien? Ja, det helt riktig. Og det de båtene som i dag seiler sin egen serie som har vært kjent som RC44. Ja, det riktig. Veldig spennende. Så der ønsker de å kjøpe opp 16 båter og bygge de om til da, denne SSL47-klassen. Veldig spennende. Jeg gleder meg til å se fortsettelsen, og med deg også, at du skal være med på dette videre fremover. Jeg nevnte at det var 25 år siden du var toppranket i Star. Nei, unnskyld, i Laser. Og så har du jo vært med og seilt en del andre ting også. Volvo Ocean Race, hva synes du om det? Ja, så Volvo Ocean Race var jo en fantastisk erfaring. Sånn sett, jeg har jo gjort en del offshore tidligere også, og andre båter, så det blir en helhetlig erfaring, og det vel en helhetlig erfaring jeg bygger på når jeg seiler Star nå, og som gjør at jeg så vidt også kan være med og som kaptein på denne SSL 47 da, i Star Sailors League Gold Cup med den erfaringen jeg har der. Men er dette betalt foran noen, slik at du faktisk kan dekke utgiften din i hvert fall, og ikke du tjener mye penger på det? Nei, for øyeblikket så det jo ikke noe av dette som betalt, men SSL stiller jo med disse båtene, stiller med tid til trening, stiller med markedsmateriell, stiller med media, folk og så videre. Sånn at selve prosjektet vil være mulig å kjøre på et ganske lite budsjett. Da. Så vi snakker vel om kanskje et par millioner kroner i året totalt sett for å få et sånt for et lag. Lag til å gå rundt, ja. Men da er du avhengig av å finne en lokal, eller ikke en lokal, men en sponsor som kan dekke ditt eget lag. Ja, så vi får jo håpe at vi kan klare å få til det. Alt dette her helt i startgruppen. Vi skal til Schweiz og møte mange av de andre skipperne nå i april, 15. april, og ha en presentasjon av køppen og mange av de andre kapteinene den dagen i Schweiz. Så da er det litt startskuddet, og så skal man bygge opp da de forskjellige lagene. Så det jeg jobber med nå er jo å prøve å få tak i gode seilere som er attraktive til å ha med på et slikt lag. Og jeg får meg å sette sammen en liste på 20-25 seilere som kan være aktuelle til å være med i båten når det skal seiles i 2021. Da. Men har du snakket med noen seilere enda? Jeg har snakket med noen seilere. Jeg har med meg blant annet Petter Mørland Pedersen og Christian Løken med på dette prosjektet også, som skal være med. Så jeg skal møte Petter i morgen, snakke litt mer om det. Nå har vi litt mer detaljer fra Star Sailors League også rundt prosjektet. Så får vi se hva vi skal De har jo sitt eget prosjekt. De har sitt eget prosjekt Nordstim, som satte på America's Cup, så men de kan vel kanskje ta med seg noe av erfaringene på funding inn i ditt prosjekt?
Det vi ser litt for oss at vi kanskje kan bruke dette som en slags plattform for å vise fram seiling og seilsporten i Norge på en skikkelig måte og skape de profilene som vi trenger. Vi trenger at det kommer litt mer frem hva seiling og hvilke resultater vi har her i Norge. Mm. Og derfor så har vi veldig sammenfallende interesser, både Nordstim og Star Circus League Gold Cup. Mm. Kan det være mulig å få en sånn regatta til Norge? Jeg tror at denne regattaen skal gå i Schweiz, og alt foregår i Schweiz, for det blir jo litt logistikk å flytte båtene selvfølgelig, selv om de RC44 bygget for transport, men hovedsakelig så skal alt foregå der nede, hvor de har satt opp et treningssenter for dette med brygger og båter og et sted å være og holde til. Så mesteparten foregår der, tror jeg. Men da blir det enere gata der, og så blir det enere gata på Bahamas, gjør det? Eller det da bare Star? Ja. Det bare Star, og Star Series League Final, som noe annet enn da denne Gold Cupen. Dette veldig interessant og spennende nyheter. Jeg gleder meg til å følge det prosjektet videre, og ønsker deg virkelig lykke til. Og du har jo et perfekt utgangspunkt når du rangert som nummer 1 i Star. Da vil du både bli lyttet til, og helt sikkert få gode sjanser i dette nye prosjektet. Takk for samtalen. Jo, takk for samtalen. Så jeg får avslutte med å si at vi ønsker å ha 20-25 seilere på blokka her nå i løpet av en måneds tid, så de som har lyst til å være med må si ifra. Så vi kan si at de kan melde seg til deg hvis de er interessert i å være med på dette? Det kan de da gjøre. Mm. Kjempefint, det skal vi sørge for å få frem. Det bra. Ha det godt. Ok, takk for samtalen. Ligg med deg. Hei.